Denne kampen skal vi faen ikke tape. Hvert eneste minutt vi skal kjempe sammen. Krige for hverandre, gutta. Vi spiller med flagg på Brussel. La oss vise at vi fortjener å være det. Hver eneste duell skal vinnes. Yes! Det er flere som er på benk som vil ta plassen deres. Dere skal vise at dere fortjener å spille uansett. Men gutta.